nå er klokka 10 på 12, og det er 31. desember 2018. Vi står oppe i vinduet og ser utover mot Heilarstad. Folk gjør seg klare til å skyte opp fyrverkeriet sitt. It's 5 minutes left until the 2019. Yes, it sånn raud med farsan på. Det er sånn der pistol som er skit, også skit med raud, så viser det for litt mer. Så viser det. Thank you.
begynner klokka fem utover. Fem utover. Det er snart, ja. Ja, snart. Den gav en fyll! Da var den. Det var høy! Det var høy, ja. Right.